Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. Nå skal jeg prøve en ny brus. Den her har jeg smakt før. Det vaniljekola med sukker. Og så har vi en vaniljekola her også, uten sukker. Den med sukker, den god. Så den får terningkast 6 av meg. Men denne her, den vaniljekolaen uten sukker. Hvordan smaker den? Hvis du lurer på det, så får du disse her. Du lurer kanskje på, hvor foretaker man sånne her? Jo, de foretaker i Sverige. I Sverige foretaker disse her. Den her vet jeg hvor den så den trenger jeg ikke å smake på, for den vet jeg hvor den smaker. Den smaker helt fortøffelig. Men denne her, derimot, den her, blir interessant å smake på. Jeg trenger ikke glass da, kan bare ta sånn. Kan ta litt glass oppi der, sånn. Sånn her. Nå skal jeg smake på denne her. Du kanskje tror kanskje at den ser ut som vaniljefarga. Men nei da, du. Den er sånn colafarga. Det ser du jo. Det veldig mye skum da, men sånn det. Da har jeg smakt på den. Den får terningkast. Hvor terningen nå? Ja, nå vet jeg hvor terningen er. Det er en sånn svær grønn terning. Jeg vet ikke hvor han blir til nå. Ja, men i hvert fall, den får terningkast 3 av meg. Sånn det. Får terningkast 3. Det var ikke så ille enkeltlig. Så, men hvis du har lyst til å smake på denne, og denne, så får du de i Sverige. Det var ikke så gæren. Ja, ja. Men da ses vi snart igjen da. I en ny YouTube-video. Men hva jeg skal, neste gang jeg skal prøve, vet jeg ikke. Nå har jeg prøvd mange ting. Jeg har prøvd en ny Cola Zero med ny smak. Jeg har prøvd ny julebrus. En alkoholfri øl. Og nå denne her. Hva blir neste jeg skal smake på? Det vet jeg ikke. Men du har sikkert sett smurfene. Ja. Og jeg har en smurfefigur. Men hva heter den smurfefiguren her? Hva heter den smurfefiguren her? Det får du vite i neste YouTube-film. Så sånn det. Men da... Og så lurer du kanskje på... Nå, se her. Du lurer kanskje på hva dette er. Dette ser du at det er en terning. Og denne her, som jeg har sagt, den får terningkast 3. Mens denne her, den får terningkast 6. Og du hører kanskje at det noe oppi her. Ja, det masse oppi her, så det... Oppi her så det masse... Små terninger! Oppi her masse små... Masse små, bittesmå terninger. Masse små terninger. Her oppi her. Denne her får du kjøpt på nettet. Sånn, da ses vi igjen til en ny YouTube-video. Ha det så lenge. Hei da.